Da skal jeg vise dere hvordan vi setter opp et grunnleggende trommesett. Dette er en skaftromme. Her har vi en 16-tommer gulvtam. Her kommer en 22-tommer basstromme med en 13-tommer racktom. På basstromma så bruker vi også en basstrompedal som ser sånn ut som dette. Og da trykker man jo bare her for at den klubba skal slå mot skinnet. Her kommer en hi-hat, som er egentlig to cymbaler oppå hverandre. Sånn som dette. Den øverste her er festet med en clutch. Det er den delen her, som vi fester på denne sylinderen. Og den kan jeg bevege opp og ned med å trykke på med beinet. Og hvis jeg da fester den øverste cymbalen på sylinderen, så kan jeg da bevege det lokket her opp og ned. Her har vi cymbaler, og der finnes det mange forskjellige størrelser og tyngder, tykkelser og former. Dette er en 21-tommer cymbal. Så er det jo da mest vanlig å ha riden på høyre sida og crashen på venstre sida. Det vi har satt opp her da, det er det mest grunnleggende oppsettet for et trommesett. Men man kan egentlig utvide til så langt armene og stikkene dine og beina dine strekker. Det finnes mange mye større trommesett enn dette, og det finnes også mindre trommesett enn dette. Så det er litt hvordan man liker å ha det.